Å kjøre om Per Svein har for FB11 ikke vært noe alternativ tidligere. Men etter at det er gjort store omgjøringer i veisystemet rundt Ulven og Økern, og det er opprettet nye kollektivfeltløsninger, så er Per Svein blitt et veldig fint alternativ. Særlig nå, etter at arbeidene med Brynstunnelen har startet opp, og køene har dannet seg på andre måter, så er denne løsningen veldig anvendelig for FB11. Det er fire rundkjøringer i denne omkjøringsruta. I alle fire tar vi mot venstre, og så er det også et T-kryss, og i T-krysset tar vi mot høyre. Dette er første rundkjøringen. Vi tar inn i veien som går parallelt med E6, og vi skal kjøre fram til første eller det eneste T-krysset som vi har på denne omkjøringsruta. Her ser vi at det ikke er vikeplikt for oss, det er høyreregelen som gjelder, og vi kan i prinsippet bare kjøre. Kort vei til neste rundkjøring. Foran oss ser vi Ulvenveien, som altså kommer fra Økern, og har vi valgt å kjøre via Østre Akervei til Økern, og valgt Risløkka-Ulvenveien, så kommer vi altså ifra den retningen. Her tar vi nå til venstre og videre mot Ring 3. Det er to rundkjøringer som gjenstår, og i den første her nå skal vi holde mot venstre. Vi skal ikke ta helt til venstre, men vi skal altså over brua som vi ser. Og da krysser vi Ring 3. Og når vi da kommer over brua, skal vi ta til venstre i den siste rundkjøringen også, og inn i det omtalte bussfeltet, som ikke er så veldig gammelt. Og dette gjør at vi har den store fordelen når vi kjører buss. Her er det ingen andre som har lov til å kjøre herifra og ut på Ring 3. Denne omkjøringsruta via Persveien er mest anvendelig på ettermiddagsavgangene våre, men også, viser det seg, kan det være fornuftig å velge denne ruta på morgenen når vi har kjørt 7:10 og 7:50 fra Oslo lufthavn. Da står det også en god del kø ofte ned på Ulvensplitten. Vi kjenner oss igjen. Vi er på vei ut på Ring 3 og i retning Fredrikstad.